Nei, det jo noe vi velger å gjøre fra år til år. Altså, vi tar jo den diskusjonen i styret fra år til år. Vi har valgt å være her også I år, fordi vi ser viktigheten av å være synlig. Være her hvor politikken foregår. Ta det I store, viktige diskusjoner. Delta på arrangementer, og ikke minst ha våre egne arrangementer. Ja, så dere har både stands og egne arrangementer? Ja, vi har flere egne arrangementer. Det har vi hatt nå de siste årene. Og vi ser at oppmøtet veldig stort. Vi hadde et arrangement I går, sammen med voksne og barn, hvor det faktisk var så flott at folk trakk inn. Så vi ser det at folk har hørt om oss, og folk kommer. Hvem snakker dere med på arrangementene? Hvem inviterer dere typisk til arrangement? I går så hadde vi blant annet ordfører I Oslo, Marianne Borgen. Vi hadde Marie Tommal og Inga Marte Torkelsen. Så de vi spør, de kommer gjerne. Ja. Så selv om Landsforeningen for barnevernsbarn kanskje ikke den største organisasjonen I landet, så får vi ikke toppolitikere? Vi får toppolitikere. De stiller opp. Vi hadde møte med barneombudet I tidlig, som stiller opp. Så om en dag så barnevernsbarn over, og så det et år til neste gang. Merker dere effekten av det dere gjør her I år? Jeg skal gå på seg, ikke det året som kommer, men I det året som gjør. Har dere merket at dere får tilgang og sånt? Så absolutt. Vi merker effekten av det. Det gjør vi. På hvilken måte? Vi merker at vi får innpass hos politikere. Vi maser oss til møter. Vi får komme. Vi får gjennomslag. Vi har fått gjennomslag for ettervern. Det kanskje noe av det største vi har fått inn. Vi har fått lovfestet retten ettervern, og ikke minst utvidet ettervernet. Vi fikk jo besøk av statsministeren selv, som fortalte oss da. Det vi ekstremt stolte av. Det noe vi jobbet for I mange år. Og dere får også åpenbart gjennomslag I media, I alle fall av og til? Det gjør vi. Så det vi stå veldig stolte av. Vil dere delta neste år? Det tror jeg vi gjør, ganske sikkert.